sulte. Jeg vet det, Kael, men først må pappa jobbe og få noen penger til mat. Ja, men pappa, du jobber hele tiden. Man må jobbe hvis man skal få penger til middag, vet du. Hva skal vi ha på middag i dag? Tenk hvis vi griller en due, siden du har bursdag. I dag også. Ja, men hvis pappa vinner denne konkurransen, kanskje vi skal dra og kjøpe kake. Hva, kake? Det her er siste runde, siste bønn til folket. Det får bære og briste, jeg har ikke mistet håpet. Men hvis jeg våkner opp en dag og misser siste toget, kanskje dette her er det som ble den siste dråpen. Gikk en runde rundt og trakk på hver gardin i kåken. Satt med pumpa, hagle lysa og døra åpen. Ringte snuten på meg selv og inviterte dem over. Takk til alle de som stemmer, dette er siste låten. Stem på denne hvis du kjenner til hva gutta står for. Vi i laben lager cracken dere gutta går på. Bra fans har fått seg gratis tracks i flere år nå. Det er kanskje vår tur til å få noe. Alle som har streamet meg, alle som har lastet ned musikken min og tusler rundt på skolen eller jobber og bomper dritten min. Jeg er takknemlig for hver stemme dere smyter inn, og premien blir en sjanse til å takke dere skikkelig. Folk som kjører alle landet for å se oss spille. Takk til alle de som heier og vil se oss vinne. Alle dere som har sagt jeg er en verdig vinner. Hvis du tenkte du skulle stemme, så er tiden inne. Alle de som spammer meg, det her er hevnens time. Gjør jeg klart å få noe heftig fucking spam i trynet. Denne her går ut til alle som er fans av mine. Hjelp til nå og sørg for at jeg begynner dette her, så blir det mange år i vente nå med masse mer musikk. Og jeg skal gi igjen og rente denne sjansen som jeg fikk. Jeg skal huske på for alltid at jeg aldri ville bli til den figuren som jeg er. Hvis ikke alle hadde gitt meg så forbanna mye støtt og masse positiv kritikk. At fansen er det viktigste i verden som artist. Det er de som gir meg gnisten, ja, det er de som gir meg lyst til å bli neste mann som blower sammen her ved dynamitt. Hvis du har lyst, så bare syng tilbake dypt i den stolen som du sitter i og lytt. Det her er noe nytt, det kommer noe stort. Hele generasjonen våkner opp og støtter laben unisont. Du hører dem marsjere mens de synger monotont. De klatrer over fjellen og svømmer over fjorden. De trosser gjennom frosten min og løper gjennom mild. Og hele tiden nynner de i kor. Alle landet for å se oss spille. Takk til alle de som heier og vil se oss vinne. Alle dere som har sagt jeg er en verdig vinner. Hvis du tenkte du skulle stemme, så er tiden inne. Alle de som spammer meg, det her er hevnens time. Gjør jeg klart å få noe heftig fucking spam i trynet. Denne her går ut til alle som er fans av mine. Hjelp til nå og sørg for at jeg vinner dette her, så blir det mer, mye mer kult å høre på for deg. Hvis du hjelper meg å vinne, er du kul. Kan du slenge meg en stemme, er du grei. Jeg mener sorry at jeg spammer her, men hei. Alle andre folk har spammer jo som faen. Jeg var tvunget hvis jeg skulle ha noen sjans. Sånn reklam er ganske vanlig nå til dags. Og du får fikse deg et filter av noe slag. Ærlig talt er det ikke mitt problem. Alt jeg ville var å be deg være game. Jeg tar deg tid til å lage en profil. Og hvis du gjør det kan du stemme mye mer. Jeg skal gi meg noe, men jeg vil bare si tusen millioner takk til alle de. Alle de av dere som har tatt seg tid. Jeg svarte Petter og jeg setter jævla pris på sånt. Kan du få kake nå?